Yes, du har vel sikkert spurt deg mange ganger sjøl, hva i alle dager er det her for noe slags tre? Det har jeg aldri sett før. Er det svartord eller gråord, det her da? Jeg håper at det her tipset her som jeg gir deg i dag, kan få neste skogtur en ny dimensjon, og at du har litt mer kunnskap når du er ferdig med denne økta her. Vi har på bildet her, så er jeg iallfall ikke gråord eller svartord. Det er den flotte Maridalseika som er forsidebildet på foredraget. Nå får jeg ikke den til å gå. Da må vi kjøre, men jeg får ikke musepekeren på plass til å ta neste slider. Ok, supert. Takk. Da skal vi prøve å komme videre. Vi vet jo det at trær er flotte elementer i landskapet. Det er skulpturer. Men tre, de er òg både mat, tømmer, levested for artsmangfold. De er fiber, de er brensel, redskaper, penger. De er lek og opplevelser. Vi har 38 forskjellige naturlig tilhørende treslag i Norge. Og så har vi nesten 100 fremmede arter av treslag. Sitkagran, platanlønn, lerk, edelgranarter. De fremmede treslagene er skadelige for artsmangfoldet, og de kan lett forveksles med noen av de naturlige artene. Men det får vi ta i et annet kurs. Nå skal vi ta det norske tilhørende treslaget. Og mangfoldet er jo ikke så stort av trærne, men trærne er levested for et ekstremt stort artsmangfold. Lav mosse, biller, sopp, insekter. Massevis av biologisk mangfold knytta til trærne og skogene våre. Eika den kan jo leve i 500 år og dø i 500 år. Kan bli 1000 år. Tenk på det, for et perspektiv å stå der i 1000 år og oppleve livet rundt seg. Og den kan være et levested. Ei gammel eik kan være levested gjennom livet for mer enn 1500 forskjellige arter. Det er fantastisk. Et mylder av mangfold. 60 % av våre over 40 000 arter lever i skog. Halvparten av truearter lever i skog. Derfor er både skog og trær i seg sjøl enormt viktig for det biologiske mangfoldet. Og så har vi utseende og inndeling. Og vi har 38 treslag, fire bartrær som er eviggrønn med blad om vinteren. Og så har vi resten av løvtrærne som feller blad om vinteren. Og for å lære om dette her, så må en da særlig lett om sommeren når du har mange forskjellige kjennetegn, men du kan òg gjenkjenne mange av dem om vinteren. Bartrærne er jo enklest om vinteren, da. Men samtidig, vi må se på blad, vi må se på bladkantens utseende, vi må se på bladform, behåring på blad og på stilker, blomster, frukt og bær. Den hassella som er midt på bildet øverst, med rakler og en fin, liten hovblomster, ildrød. Sånne ting er elementer vi må legge merke til. Vi må òg sjekke ut barken, barkfargen, stamme, greiner, knopper, grenvinkler. Og ikke minst økologien, altså voksestedet til arten, som er viktige hjelpemidler for å lære seg et nytt treslag å kjenne. Og så er blad og bladformer, de kan være ganske like enkelte treslag. Her har vi alm til venstre og hegg til høyre. Alma har korte, stive hår på bladene, sånn at det er veldig ru overflate når vi tar på et almeblad. Alma blomstrer på bar kvist før bladene kommer ut, med mange, mange små rød-purpurrøde blomster i tette samlinger. Ganske grei å kunne se at det her er ei alm. Og utpå sensommeren eller utpå sommeren så får hun små nøtter med sånne tynne papirtynne vinger rundt nøtta. På frukta si, som flyr langt av gårde. Og det er sånn binder inn et kronestykke, der hullet i krona er nøtta, mens resten av mynten er
det papirtynne flygebladet som gjør at frøa sprer seg langt unna morplanten. Dessuten er det sånne ferske almefrø. Det er jo fantastisk å pynte og ha i salat. Så det kan du gjøre neste gang alma setter frø. Plukk dem og bruk i salaten. Heggen den har også sånne grønne, ganske fint sagtagget ovale blad. Kan minne om alma, men nesten uten hår, så den er helt fin og mjuk å ta på. Dessuten får jo heggen store, luktende blomsterklaser. Svære, hvite klaser med blomster, som gir en god søtlukt over landskapet når du sykler forbi heggeskogen langs elvedraget. Så da kan du ikke ta feil av heggen når den blomstrer. Sånne ting er greit å våtte om, for da har du brukt både blad, blomster og frø. Heggen får jo svarte bær med et hardt frø inni. Så de er ganske ulike, men bladet er ganske lik mellom alm og hegg. Furu kjenner vi jo godt. Men det som er litt spennende med trær, det er jo at, sånn som man ser på det bildet midt på, med det svære, gamle, store furua på 25 år, som er et monument i landskapet, mens den krypende, knøttlille busken som kravler seg bortover og klamrer seg fast til svaberget, det er jo også en furu. Helt annen voksemåte, helt annen tre, men begge er furu, og det er greit å være klar over at de kan variere ganske mye utifra voksested som art. Så det er ganske fascinerende, men begge to får ganske lik bark. De har jo like barnåler, ganske lange, ganske mjuke barnåler, ikke så spiss som grana har. Og karakteristiske furukongler når de setter kongler med masse frø i. Så det er ganske stor forskjell på individ av samme art, avhengig av voksested og voksemåte. Det er jo fint å være klar over. En kuriositet med furua er jo at samene brukte innerbarken av furu som nødkost om våren i riktig gamle dager, når det var mindre butikker og du måtte leve mer av reinkjøtt året rundt og fisk. Så var det innerbark med sevje som stiger om våren et viktig tilskudd, næringstilskudd. Og det finner en i mange samiske områder som kulturminnespor i gamle furua etter den barktakinga som ble gjort på våren. Osp. Ospa er jo det treet du hører når du går i skogen. Hvis det er litt grann vind i trekronene, så er det stive bladet på ospa rasler i vind, så du hører den når du går på tur. Det er ganske kult. Det er det eneste treet du hører, faktisk. Så den har jo ganske små, runde blad når hun er utvokst, men små osp og små ospeskudd, de kan ha ganske forskjellige blad fra voksne osp. De er små, runde blad til voksne osp, mens du har store, hjerteformede blad nærmest på små frøplanter, eller små planter. Ospa har blank bark på unge trær, og så blir den litt mer grå og oppsprøkket på eldre trær. Ospa har også det vi kaller for en ganske næringsrik bark, så på osp så vokser veldig ofte mange forskjellige lav- og mosearter, og til dels sjeldne arter. Så store gamle osper kan også være svært verdifulle trær i biologisk mangfoldssammenheng, fordi at de har massevis av andre arter på stammen. Ospa er jo også et velegnet tre for hakkespettene våre, så hakker ut reirhøl i. Det store ospen med store reirhøl, for eksempel grønnspett eller svartspett. Og som andre arter kan overta når svartspetten er ferdig med hekkingen sin. Da kan kanskje målen brukes til vinterbolig, og så kan kanskje ekorne bruke til bol neste sommer. Så her er mangfold i ospa er fascinerende. Ospa er jo veldig viktig mat for mange arter, blant annet bever og elg, og særlig om vinteren. Så treslaget har også ofte en viktig funksjon
for mange andre arter. Det må vi ha med oss. Så hva det berømte svartåra og grååra da? Greier vi å se forskjell på dem? Det enkleste kjennetegnet når det er blad på trea, det er at svartåra har bytte bladspisser, mens grååra har spisse blad. Svartåra har en ganske lang konglestilk, altså den stilken som de små konglene sitter på, mens grååra har nesten ikke konglestilk i det hele tatt, veldig kort, eller sett helt ned på greina. Ofte så har svartåra ganske glatte skudd, og særlig på unge kvester, at det er glatte skudd uten hår, mens grååra har loddende gråhåra skudd og unge kvister, så at det får der litt gråårfargen. Som navnet kommer fra. Barken på svartåra er ofte ganske mørk, oppsprukket og skorpete på eldre tre, mens barken på grååra er mye mer grå og ganske glatt og jevn og fin. Derfor kan eldre tre få litt mer oppsprukket bark, særlig nederst på grååra, men utseendemessig så er barken glatt og fin på grååra, mer oppsprukket og mye mørkere på svartåra. Og hvis du er i Troms, så er ikke svartåra. Da er en underart av grååra som heter colagrååra, som vi finner helt i nord. Men svartåra går bare til Trøndelag, og lenger nord i landet, det store oreskogene der, det er grååra eller colagrååra. Og finner du et treslag på senhøsten i skogen, løvtre som har masse grønne blad på seg, mens bjørk og alle andre har mistet alle bladene sine, eller har knallgule høstfarger. Hvis du treffer tre med grønne blad, da er svartåra eller grååra. For åra får ikke høstfarger. Den sløser med næringsstoffene og trekker ikke inn næringsstoffer i stammen, sånn som andre løvtre gjør, fordi at den har samliv med sopp, som hjelper trea med nitrogenopptaket. Så da trenger de ikke å spare på klorofyll og trekke de grønne fargestoffene inn og næringen inn i stammen. De bare står med grønne blad, og så slipper de grønne blad rett ned på bakken. Så enkelt kan det gjøres når du har hjelpende sopp i rotsystemet ditt. Da skal vi over til to arter som er ganske ulike i utseende. Selja kan jo minne om, det er jo en salixart med mange, mange små videre arter i slekta, men det er bare få, egentlig bare selje og istervier, kanskje svartvier, som kan bli så store at de blir et tre. Selja er jo velkjent med gåsungene om våren. Når selja stiger, så kan de lage seljefløyta. Bladet er ganske spist, ganske breies nærmest spissen og omvendt eggformet i formen. Barken er ganske gråaktig, litt mer grønnskjær på veldig unge trær. Og selja vokser ofte spredd i skogen, ikke som sånne bestand der du finner mange seljetrær samlet. Et tre høyst og et tre pist er måten selja vokser på. Det som er stilig med selja, det er jo at den har salicylsyre i seljebarken, som har vært brukt tusenvis av år som febernedsettende og smertelindrende naturmedisin. Salix heter slekta med selje og vierarter, og det gjenspeiler jo salicylsyre navnet, som er det febernedsettende stoffet. Lønnebladet til høyre, de er jo svært karakteristiske, de er nesten umulig å ta feil av, med unntak av at vi har en fremmed art som heter platanlønn, som kan finnes en del plasser i Norge. Men av naturlige arter, så er kun lønn som har sånne blad i Norge, og den kjenner du igjen veldig godt. Lønna har jo sånn en nøtt med stort sånn papirtynn vinge på, sånn at når frøa flyger av gårde, så kan den flyge veldig langt fra mortreet med den tilpasningen. Lønna er jo
ett av de trea som blir veldig stor, vid krone, flotte treslag med massevis av gulgrønne blomster på bar kvist om våren, og som drysser ned på gata og veier, som gjør veiene i byer under lønnetrea helt knallgul av døde lønneblomster på tidlig på forsommeren. Og så kommer bladet senere på sommeren, og så får de frukta. Og så på senhøsten så jo lønna en av de flotteste artene våre med skikkelig høstfarger. Den trekker næringsstoffer inn i stammen. Karotenoider og santofylla, altså sånne andre typer fargestoff, kommer fram og gjør lønna knallgul eller illrød med de forskjellige fargestoffene som kommer da til uttrykk senere. Og så både lønn og selge fantastiske tre for bier og humler om våren. Det pollinator-trea våre, fordi at de blomstrer tidlig. Lønna blomstrer før bladet kommer, sånn at det veldig lett tilgjengelig blomster med masse nektar i vårknipa. Så det ganske vanlig at fruktbonden liker seljetre langs kanten av åkeren sin, fordi at da pollinatorene der og kan komme over på frukttrea senere på sommeren og hjelpe til med frukt i fruktdyrkingsøyemed. Så kommer vi til det som kalles asalslekta. Det litt mer sånn sjeldne arter, unntatt rogn, som en av artene i den slekta. Rogn jo velkjent, men asal det på en måte Darwins nordiske finka, for der har vi 12 viltlevende arter. Mange av dem har svært liten geografisk utbredelse fordi at de får avkom, de krysser seg med hverandre, og så får de sterilt avkom som formerer seg ukjønnet. Så hvis du finner en asal i Bindal, så er en nordlandsasal. Den lever kun i Bindal, kanskje 100-123 finnes av en i Bindal. Det er hele verdens utbredelse til den arten. Så i Norge så har vi 8 asaler som bare finnes i Norge, og som vi har et internasjonalt ansvar for. De har fine, røde frukter, med, særlig rogn er jo godt kjent, men det har alle andre asalene også. Og det er et fantastisk skue når det her han får bæra sin. Røde, ildrøde bær på høsten. Rogna er jo veldig kjent, den til venstre på bildet. God mat for trost, for eksempel. Til og med rev samler på rognebær eller asalbær, som gjør at bæra spres og kan, sånn at arten kan flytte på seg i landskapet. Så asalene, de har vi 12 av, som sagt, og dem må du nesten bare finne ut av selv ved hjelp av gode oppslagsverk, fordi at de er ganske komplisert og ganske lik, og overgangene, bladformene, da må man gjøre finstudier for å få det på en veldig trygg og god måte, og da må man ha bestemmelseslitteratur med seg helst for å finne ut av de kompliserte artene. Så skal jeg bare gå til barlind, som kanskje er det sjeldneste av de 4 nåletrea våre som er eviggrønn og som har barnåle på om vinteren. Det er på en måte vårt 4. bartre, en lillebror som de fleste har glemt av, men som er et veldig spennende tre. Den er sjelden. Den finnes langs kysten fra Østfold og opp til Møre. Mjuke barnåler. Hele planten, med unntak av det røde fruktkappa rundt frøet, er sterkt giftig. Alt ihop er giftig, unntatt det røde fruktkappa. Til og med hester og kyr som beiter barling dør av den arten. Det som er morsomt, det er jo at rådyr og hjort, de tåler gifta. Fordi at det er jo arter som kanskje kan ha evolusjonert sammen med barlind og brukt barlind og vært vant til å ete barlind i perioder kanskje, og gjort seg vant til at de tåler den gifta som barlind har. Sjelden art som har fått egen verneplan. Gifta til barlind heter taksin, og det er
är faktiskt en medicin som utvinnes och brukes I kreftbekämpande medicin Taxol som hindrar spredning av kreftceller så här är ett exempel på ett träslag med stor medicinsk värde I tillägg till att det är ett spännande träslag. Och en kuriositet är ju självklart att Europas största barling växer på en ö I Hardangerfjorden på Varaldsøy. Och det är ju fascinerande så att vi har världens största barling innanför Norges geografi. Det var lite kjapt en del av treslaget vårt. Vi har 38 som är helnorske naturliga tevende treslag. Det är ett lite knippe som du har fått en lite insyn I nu. Och du må bruka en del bestämmelseslitteratur för att finbestämma det trea du finner. Så det du gör nästa gång när du ska ut på tur, ta med dig och öv på 2-3 treslag och göra dig gott känt med dem, se på bladform, bladstruktur och blomster, göra dig känt med barken och så lärer du sakta men säkert det 38 treslaget, det är faktiskt överkommande sommaraktivitet. Så då hoppas jag att du får en fin tur I skogen nästa gång och att du får med dig lite av det spännande som treslaget vår och har att by på. Då har det kommit in lite frågor som vi kan ska vi se. Nu får jag upp där kutta hela presentationen där komma in. Så det då är ju ett av frågorna som har kommit in om någon av bära på norska träd giftig. Rognebæra henger högt och är sur, det vet vi. Men de är inte giftiga för du kan lage kjempegod gelé på dem. Och det kan ju på de andra asalarterna som har liknande bär. Men som jag avslutar med, barling är giftig. Barling är trädens hoggorm. Och du må vara försiktig med barling för att den är dödlig. För hvis du intar det I stora mängder på grund av giften taxin som är I barling. Så själva bära och fruktkappa, den röda fruktkappa är inte giftig, men hvis du äter den så får du fort den lilla bäret, det lilla fröet som är inne I frukten, får du fort med den ner I magen och då kan du få förgiftningssymptom. Så barn som äter barlingfrö då ska du automatiskt kontakta giftinformation med en gång och få kontroll över situationen. Eller så är mesteparten bra att äta. Vi har nötter, vi har hasselnötter för exempel som är väldigt fin. Du kan bruka almefrö I salaten så det är massvis av spännande tinger och du kan smaka på deilig fina lundeblomster som är full av nektar och honningsmak. Och så är jag snack om underarter, det är ju snack om är de 38 arterna som finns I Norge mer regnet disse underarterna och det är de inte. Det är huvudtreslagen som är 38 och flera av dem har underarter sån som för exempel gråor och kolagråor, sån som selje och silkeselje. Björk har två huvudarter som är treslag. Men vanlig björk har också fjällbjörk som en underart. Så här är 38 huvudarter och flera av dem har underarter eller varianter. Så sånt sett så är mer att hålla styr på än bara de 38 huvudarterna. Men start med dem när du ska ut på tur I sommar. Jag har lyst Vill du plante ett vilt norskt trä I hagen min? Vilket trä anbefaler du att jag planter? Och kan jag bara ta en liten spire från naturen? Du kan ju ta en liten spire från naturen och plante ut I hagen din. Personligen så sätter jag umåtligt stor pris på rogn. Rogn är ett jätteflott träslag. Den trives över hela landet. Vi har rogn helt norr I Finnmark och den går nästan 1500 meter upp I fjället och helt ner till kysten. Så den kan du till och med plant på om det är på fjället eller om det är vid sjön eller om det är I inlandet så finner du rogn naturligt och får rogn till att fungera. Det fantastiska med rogn det är att
den blom, det får bladverk, lysegrønt bladverk tidlig på våren. Litt senere ut på forsommeren så får den fantastiske store gul-hvite blomster, så nesten hele treet blir dekket av blomster. Veldig flott og god lukt. Litt senere ut på sommeren så får den jo det knallrøde bæra og går over og blir et knallgrønt tre med masse røde bær på. Og så får den fantastiske høstfarger på det bladet til slutt på senhøsten. Så da har du fire flotte fargenyanser gjennom vår, sommer og høst til langt ut på høsten. Og så er det bær som henger der hele langt utover vinteren, som er god mat for fugler, så du får masse fugler inn i hagen din i tillegg. Så det er et fantastisk tre som du gjerne kan plante i hagen din og bruke som både et prydtre og som et nyttetre for fugler i nabolaget. Det var det spørsmålet som ligger. Så da tror jeg nesten vi begynner å gå inn for landing. Jeg håper at dere har fått en liten inspirasjon og litt påfyll, og at dere tar dere en tur ut i skogen og tar dere litt ekstra tid til å finstudere enkelte tre, sånn at en tur får en mye større dimensjon når du kan litt grann mer på neste tur. Så det er overkommende å komme gjennom massevis av nye treslag i løpet av sommeren. Og så må dere jo melde dere inn i Naturvernforbundet og bli medlemmer og støtte arbeidet vi gjør. Og så vil vi samtidig se at vi får nye lynkurs utover i sommeren. Og allerede neste uke så er lynkurs i sommerfugler som dere må få med dere. Så ha en fortsatt fin sommer.